Ross.
Det er jo
Ja, det er som sagt hele 40 stykker som har vært kort for seg på ferja. Dette synes jeg ikke er riktig ut på noen tider på, så det er over 20 år som har vært kort for seg. Thank you.
Bra er jo det, da. Og så er det kjøpte at det er. At dette er frisk satsing. Absolutt. Det er ikke det. Det er bare det eneste.
Sato i gamle sesjon. Begge to har jo holdt på videre helt i Robot, som de fleste vet. Det er virkelig moro å se at gode gamle Benkis som sett at det ble en kulturelt kjennomring på en måte. Thank you.
Thank you.